inne på siste liggende har vi Johannes Tingnes Bø. Skal han opprettholde ledelsen så må han sette alle. Ja, treffer på første. Han treffer på andre. Ja, tre treff. Glimrende gjort av Bø dette her. Fantastisk skyting. Ja, herlig. Hva? Ja, det et eller annet som skjer her nå. Det noe tall. Er det ikke det nummeret til... Spesialisten på reparasjon og skifte av bilglass.